Det dere kan gjøre, det å gå inn på Himmel.x, som dere sikkert kjenner til. Og hvis vi går da bare inn på alle emner, så får vi oversikt over alle fag som ligger på Himmel.x. Men det bare noen få fag som har video. Men vårt fag har det, som ligger ganske langt ned, forkurs i matematikk. Skal vi se hvor blir den? Der, ja. Og hvis dere trykker på videoknappen, så ser dere der, der la jeg ut alle fire forelesningene fra i går, og der kan dere gå og se videoene en gang til hvis dere vil. Så bare trykker dere på hva som helst der nå, og så en link da til YouTube. Og som sagt, dere trykker på play her, så ta og trykk på den der og ha på maks HD-kvalitet. 1080, bare kjør på. Dere har sikkert så kraftige PC at det går bra. Og da får dere et veldig bra bilde. Et mye bedre bilde enn det som vises her. For dette her en dårlig prosjektør, en blassprosjektør. Men på en PC-skjerm så ses det her mye bedre. Så alle forelesningene her, og også i mattekurset til høsten, blir lagt ut på video på en måte der. Og vi får også et skikkelig permanent kamera som kommer i morgen, så det her bare en sånn mellomløsning vi har nå. Men alt blir jo lagt ut sånn som dette, og dere kan spole frem til de punktene dere selv vil se på. Og det blir litt lang tid her da. Sånn som dette. Ok. Jeg har lyst å ta en oppgave på tavla, som mange hadde problem med i forrige time. Og det 104 David. Den har jeg lyst til å ta på tavla. Og da kan dere velge om dere vil skrive det rett inn i kompendiet et eller annet sted. Hvis dere får plass på det helt nederst på side 29 eller et eller annet, eller en annen plass, eller om dere har det på eget ark, det kan dere bestemme. Men det mye luft i kompendiet, så gjør at dere kan skrive det, for eksempel nederst på side 31 har vi også litt plass. Nederst på side 31 er også et aktuelt sted å skrive på, for der det mye luft. ...104 David, som 4a minus a i tredje, delt på 4 minus 4a pluss a i andre. Den her, den skal vi forkorte og skrive den brøkken så enkelt som mulig. Og som sagt, det å gjøre faktorisering, det å utvide brøkka, det å forkorte brøkka, det å kansellere, det faktisk viktig i revisjonssammenheng og økonomisammenheng, og det vil vi skjønne i løpet av uka, og ikke minst i løpet av høsten. La oss starte med stirremetoden og se. La oss starte da med telleren, og det noe som umiddelbart slår oss når vi ser på telleren her oppe. Hva er det første dere tenker på? Ja, vi har noen A som inngår både der og der. Så ja. Så årest momenter er helt feil, men skal jeg. Jeg vet hva du tenker på, fordi at det her, akkurat det du sier, det det mange som har gjort feil. Og jeg skal vise deg etterpå hva som feil med å stryke den mot den. Det kjempen mot
Ja, vi skal vise, men jeg vil først vise det riktige, for det, jeg vil ikke lære dere feil først, jeg vil lære dere det riktige, og fortelle etterpå hva dere ikke skal gjøre. Men det et godt poeng som vi skal gjøre et lite nummer ut av etterpå. Men før det, se på toppetasjen og se på telleren. Der har vi en Arne der, og en Arne der, så det har samme ting der nå. Så vi tar en av disse tre, og den der, og flytter den bare utenfor, og en av disse tre flytter utenfor sånn. Och vad står vad är det vi måste stå in i parentesen där då? Riktigt, 4 för det den är ju utanför, det är den här. Och så 4 magnar vi och så vad står vi med här? Minus a i andra. Rätt. So far so good. Nu har jag bara lust att göra en liten ting. Jag har lust att byta om så två karan här. Det är lov. För det är fortsatt sån här i denna världen att 7 plus 3 det är samma som 3 plus 7. Jo, det ska göra en samma smäll. Väldigt bra poäng. Jag ska komma strax tillbaka till det. Det ska jag göra. Men det første gjør at jeg bare bytter om slik at A-en kommer først. For da kjenner de igjen der nå etterpå. Minus. Og 2-en, den vil jeg faktorisere. 2 gange 2A pluss 2 opphøyd i andre. Den A-en der, det er den. Denne er der. Og den 4-en der har jeg gjort om til en A i andre. Dere enige at det jeg har gjort her er riktig? Enige? Bra. Og da spør jeg dere, hvorfor i all verden har jeg skrevet om på den måten der? Fordi at de begynner å kjenne igjen nå den her, det er helt rett. Vi skal bruke en kvadratsetning, som du sier. For jeg begynner å kjenne igjen den her nå. Jeg har sett denne kvadratsetningen så mange ganger at jeg begynner å kjenne igjen lyset på gangen. For hva er bjørnar i det tilfellet der, og hvilken setning skal vi bruke når det er negativt der? Nummer to, ja. Og hva er bjørnar i vårt tilfelle? Det er riktig. Og hva er det er riktig, ja, slik at den her, den er B, her er B, sånn som dette. Så skal jeg gjøre en liten ting til. En 4 her. Dere kjøper det at 4 er selvfølgelig 2 i andre. Right? Så hvorfor vil jeg skrive det her som 2 i andre? Fordi at jeg kjenner igjen den i telleren her som den siste setningen. Siste kvadratsetningen. Det kan jeg gjøre. Det kan jeg gjøre. Det er ikke nødvendig å gjøre. Vi kan bare bytte rolle mellom Arne og Bjørnar, men vi kan gjøre det sånn som du vil, fordi at 2 i andre minus A i andre. Hvis jeg skriver den først. Hvordan usynlig tegn er som står foran her? Pluss, ja. Så hvis jeg skriver den først, og det er fortsatt slik at 7 pluss 3 er 3 pluss 7. Altså lov å bytte om rekkefølge. Så jeg kan sette A-en først. Pluss 2 i andre. Men det blir ikke helt rett. Så vi kan bare beholde det sånn det er. Det er ikke vits å gjøre den omskrivingen her nå. Det er ikke vits å gjøre den omskrivingen her, for dette hjelper oss ikke noe. Vi blir ikke noe likere her nå. Det er bare det at, hva er vår A her da, kan du si?
Det blir to det. Og vår B er ja. Men det er bare et navn. Slik at dette her skal vi se, vi kan klodde litt her bort på, for dette er så viktig. Er dere enige at 2 minus A i andre da bruker den setningen der da, den nederste, og da blir det jo A pluss B, altså pluss på den ene og minus på den andre. Så det her er pam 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 pam, og så er det minus på den ene og pluss på den andre. Og så skal det stå det første der, og så andre, og så første og andre. Uansett hva de heter. Og hva er den første her? 2. Og hva er den andre? A. Og den første er? 2, ja. Og den andre er? Ja. Og det her kan vi skrive tredje kvadratsetning, eller som da heter konjugatsetning. Konjugatsetning. Her, da snakker vi fugl. Så blir det greia her igjen nå. Hva var det vi sa? 2 minus A. 2 minus A. Gange 2 pluss A. Hvorfor har du et tall foran og ikke en A? Ja. Det er et godt spørsmål. Som sagt, av og til så legger jeg inn feil med vilje, og av og til gjør jeg det ikke. Her gjorde jeg det ikke. Bra. Jeg kunne sagt for å teste om dere var våken. Men jeg har så dårlig pokerfjes at da skjønner dere at jeg bløffer. Legg merke til en ting. Her er det miks av fortegn. Det er miks av fortegn her, fordi at vi har ikke noe kryssledd her nå. Mens her har vi et kryssledd. Så hvis vi kladder litt på siden igjen da, så kan vi se på den andre der, som var A i andre minus 2 gange 2 ganger A pluss 2 i andre. Er det en grunn til at du har delt opp den 4 her til 2 ganger 2? Er det bare for å gjøre det sånn det skjematisk ser mer likt ut? Ja. Men det har ingen praktisk betydning. Jeg vil bare at det skal bli så likt dette der som mulig. Derfor har jeg splittet opp den 4-eren der i 2 ganger 2. Det er rett og slett på grunn av det faktum at de ønsker at det skal bli så likt den i midten som mulig, og der står det en minus 2. Det er eneste grunn. Så derfor så vil jeg på død og liv ha en 2-er der, og så vet jeg at 4 er 2 ganger 2. Jo, jeg har en 2-er der fordi at det er det formelen sier. Ok, derfor har jeg gjort det. Og da ser vi det at hva er bjørnar i vårt tilfelle? Det er 2. Og så er det negativt kryssledd. Hvordan kvadratsetning har vi da? Den i midten, ja. Som er det samme som A minus B i andre. Og det B er... Nå er dette uttrykket på produktform. Det betyr at de skriver det som A gange noe gange noe delt på noe gange noe. Nå skriver det her ut som i andre. Og her er det produkt mellom de forskjellige ledda. Og om det er pluss og minus og ting inni her, spiller ingen rolle. Men sier det er produkt mellom de forskjellige ledda,
hva har vi lov å gjøre da i forbindelse med brøk? Kansellere. Da og bare da, når det produktganging mellom ledd, da og bare da har vi lov å kansellere eller forkorte brøken. Hva kansellerer jeg her? Vi skal ta ett lite mellomsteg til faktisk her. Fordi at vi må få fortegnet vårt rett. Ja, dere enige i det her? Nå skal vi bare kladde litt på siden igjen. Dere enige i at 2 minus A, det det samme som minus A pluss 2? Kjøper dere den? Hvis vi går baklengs da? Det blir, sånn blir det, bra. Sånn blir det. Dere enige i dette? Ok. Hvis vi ser da, prøver å gå baklengs. Minus ganger pluss, for det står en usynlig pluss der. Minus ganger pluss A blir minus A. Det blir den. Minus ganger minus sier pluss 2. Og det står en usynlig pluss foran der. Kjøper dere den? A gange, og så en minus der, og den bare flytter vi helt foran der, om du vil. Minus A minus 2 gange. Ja, og så kan vi bare holde den sammen ned. Vi trenger ikke gjøre noe med den. Og den her, det jo den gange den, right? A minus 2, A minus 2. Det den minusen her. Fordi hvis du ser her, bra spørsmål. Her, så har de byttet om rekkefølgen der, og satt en minus foran. Slik at hvis du ser her, denne, og denne her, sånn. Ja. Og i den høyre der nå, så vil det jo stå egentlig A pluss 2. Fordi at det minus og minus. Ja. For det står minus A pluss 2 der. Ja. Ja. Og der står det minus A pluss 2, det samme. Ja, men hvorfor ønsker du å gjøre det, og ikke bare stryke A minus 2 mot A minus 2 som er i nevneren? Jo, for det at den der har forskjellige fortegn. For her står det A minus 2, og der står det 2 minus A. Nei, du har gjort den til 2 minus A. Ja, jeg har gjort den til 2 minus A. Nei, han står som 2 minus A i utgangspunktet. Ja, han står som 2 minus A i utgangspunktet. Og så har du gjort den til minus A pluss 2. Ja. Men hvorfor ønsket du å gjøre det når de var like utgangspunktet? Han var ikke like utgangspunktet, han var ulike utgangspunktet, jeg sa her. Ja. For nå, hvorfor gjør jeg dette? For nå er den og den lik. Og da kansellerer jeg disse to. Men det her er litt vanskelig altså. Disse to kansellerer jeg. Jo, for husk på at da det en minustegn, skjønner du. Hvis ikke så får du feil fortegn. Fordi at 2 minus A... Skal vi se. Dette er forvirrende, kjenner jeg. Så jeg tar og gjør det her helt i detalj. 2 minus A. Så bytter jo rekkefølgen på denne. Sant? Fordi at 7 pluss 3 er 3 pluss 7. Så jeg har lov å skrive det her A pluss 2. Right? Jo, men her ser du at de kansellerer hverandre, men har du det virkelig i hodet at da skal det være et minustegn her? Nei, for den må du kansellere i samme tegn.
Nej, den blir inte kansellerad. Denna över denna där överlever. Det är bara dessa röda som strykes. Men den minusen där vill överleva och då får vi minus parentes. Vad överlever här? Denna överlever. Gange denna överlever. Och denna överlever. Detta är svaret. Jo, överlever. Den där minusen följer till det bittra änden. Den överlever för den kansellerar inte. Det är bara dessa två som kansellerar. Men den minusen där överlever. Nej, det tror jag inte har gjort för det att du kan. Har du skrivit fel i faciten? Okej, okay, då är det fel i faciten. Ja, men om bara flytta minustecknet dit ner, för vi kan skriva det sån, visst vi vill. Kan vi flytta den minusen där? Då blir det sån. A parentes 2 plus a. Och så flyttar vi den dit ner minus a minus 2. Och så hvis vi flyttar den in, vad får vi då? Minus a plus 2, ja. Och det är samma som det här, a gånger 2 plus a. Så flyttar vi in den, så får vi 2 minus a. Detta står i faciten, regnar jag med. Och det är samma tingen. Detta och detta är samma tingen. It's your choice, Henry. It's your choice. Du kan gange in den där, ja. Men det är inte ett poäng här, för här önskar vi att faktorisera det. Detta här är samma svaret. Men här ser du att vi kan baka in den minusen där i källaren om vi vill. Du kan nog regna svaret där annorlunda. Ja, vad har du väl gjort då? Det har du gjort. Ja, vad har du väl gjort här då? Vad kan du kansellera? Du kan ta det ett steg till hvis du vill. Men det är smak och behag. Var det noen som hørte dette her? Det var et godt spørsmål. Det var så godt spørsmål at jeg tror jeg har lyst til å si det til alle. Han spurte om, slik jeg oppfattet det da, om vi nødde å vise alle disse mellomregningene her, hva det spørsmålet var. Og svaret er, hvis dere er veldig flink og veldig stø på dette her, så kan dere ha veldig få mellomregninger. Man får deres egen del ha en del mellomregninger. Og hvis dere har veldig få mellomregninger og gjør en feil, da har de mindre mulighet til å gi dere mye poeng, hvis dere har tenkt rett. Så dere skal få lov for meg å gjøre det veldig kort og kompakt. Dere skal få lov for meg å gjøre det veldig kort og kompakt med lite mellomregninger. Det bestemmer dere. Men jeg anbefaler å gjøre i hvert fall en del mellomregninger. For da har jeg en sjanse å se hvordan dere har tenkt. Så jeg har i hvert fall en mulighet til å kunne gi dere mye poeng. Ok, skal vi... Uten at... For du har flyttet den fireren som står i nevneren. Den har du byttet med A i andre og neste... Altså nei, jeg har bare byttet seg her, den dit. Ja, så skal jeg gjøre matstykker kjapt på tavla uten at du bytter om de to. Ja, jeg vet ikke om jeg helt forstår spørsmålet, men jeg prøver vel. 4 ganger a minus a i tredje, skal gjøre sånn ekstremt kjapt, som vi ikke anbefaler dere å gjøre, er 4 minus 4a pluss a i andre. Dette er så kjapt at jeg ikke anbefaler dere det. Jeg ser da med en gang at a er en felles faktor der. Så jeg ser at dette er a, 4 minus a i andre. Delt på, og dette ser jeg med en gang, at det her er a minus 2
A pluss 2. Det ser jeg med en gang. Fordi der har du snudd det igjen. Nei. Ja, det her, jeg beklager, det litt feil her da, men det ikke det du sier. Det skal være sånn. Det jeg mener, det jeg ønsker at du skal komme fram til det denne her, er 2 minus A gange 2 pluss A. Nei, 2 minus A. Og så skal vi regne en gang til. A gange. Den karen her, det er konjugatsetninga. Så det er 2 pluss A, 2 minus A. Sånn? Nei, for det du har gjort nå, du har flyttet av først. Er du her? Nei, i nevneren. I nevneren, der? Jeg vil at A'en står der og står utgangspunkt i oppgaven, altså at den blir... Han gjør det. Nei. Jo. Følg meg nå. Fordi at i nevneren... Ja. Hvis du går et tak til høyre nå. Et tak til høyre? Ja. I nevneren der nå. Ja. Ut fra oppgaven, som er 4. Ja. Ja. Pluss A i andre. Ja. Ja. Der kan du fint ha 2 minus A i andre. I nevneren. Fordi at du, hvis du ikke snur på rekkefølgen. Hva sa du at her skulle du ha? Det der blir jo da 2 i andre. Ja. Minus 4 A. Ja, ja. Ja. Pluss A i andre. Stemmer. Og det ser jeg da. Ja. Og velger da å bare gå rett på og si at det er 2. Ja. Minus A. Nei, det blir faen ikke, det blir pluss. Ja. Det blir faktisk ikke det, altså. Tyvärr. Nei, da har jeg hatt naturlig flaks, for at jeg har kommet frem til riktig svar. Men de har lært veldig mye av det, fordi at vi har den diskusjonen her. Så har vi lært veldig mye av det, og at du liksom sto på ditt og innså det til slutt, det har vi lært veldig mye av. For det er faktisk en veldig sunne prosess. Så dette her, da ser jeg at den der strykes mot den der, den ene der mot den der blir en minus. Og da ser jeg at det her, det blir minus A, 2 pluss A, A minus 2, og så kan jeg absorbere den når vi vil, eller bare sette strek der. Det jeg anbefaler dere, regn den oppgaven her en gang til. Se den videoen her en gang til. Og nå går vi videre i teorien. Hvor vanskelig synes dere dette her var? På en skala fra 1 til 10, der 10 er vanskeligst. Er det noen som får høre hva jeg har? Er det en 10'er? Eller er det en 8'er? En 10'er? Ok. Men det vi nå gjør, regn gjennom den oppgaven der. Ok, da fortsetter vi. Regn gjennom denne oppgaven der og se denne videoen en gang til. Det vil jeg faktisk anbefale dere. Så da går vi videre på side 30 blank, så alle slår opp på side 30 blank i kompendiet. Og da ser vi på multiplikasjon og divisjon av brøker. 1, 6, 3. Multiplikasjon og divisjon av brøker. Og det har vi brukt en del, ubevisst. Og nå skal vi se på det formelle, og nå er vi på side 30. Og det sier at hvis vi har et konstant gange en brøk, hvilken etasje skal den brøkken der gå opp til? Kan gå til toppetasjen eller kjelleren?
toppetasjen. Så den karen der, den tilhører øverste etasjen. Og det er samme som C gange A delt på B. Så har vi produkt av to brøkker, A, B og C, D. Og det betyr at den som i toppetasjen forblir i toppetasjen, og den som i kjelleren forblir i kjelleren. Så det betyr at en annen, den skal dit, og Bjørnar skal fortsatt dit nå. Så da kan vi skrive en stor brøkstrek. Det A gange C, og Bjørnar gange David. Legg merke til en ting her. Det her dreier seg om multiplikasjon, ganging av brøkker og ganging av tall. Det er stor forskjell på å plusse brøkker, da må vi ha fellesnevner og sånn for å få ting til, og det å gange brøkker. Det er to forskjellige verdener, så ganging er for så vidt det letteste på en måte. Så lenge vi snakker om ganging mellom brøkker og ganging av tall, sånn som her, så skal jeg til å si de fleste tingene ok. Men hvis vi plusser brøkker, sånn som vi lærte om i forrige time, hva må vi ha da for å plusse brøkker? Da må kjelleren være lik fellesnevner. Da og bare da kan vi plusse brøkker. Mens her, når det ganging, så litt tullete sagt, kan vi bare kjøre på. Så en siste liten ting. A delt på B. Og så bruker jeg av og til å skrive delt på en måte der. C gange D. Skal vi bare først skrive ned formelen. Og etter at vi har skrevet ned formelen, så skal jeg vise dere hvorfor resultatet blir som det blir. Og er det noen som vet resultatet? Hvis vi skriver det på en stor brøkstrek, så blir det her A gange David delt på Bjørnar gange Klaus. Bevis for stjerne, og skal bare vise dere hvordan det er. Fordi at det der skal vi også bruke en del, for vi skal nesten bruke alt vi har lært nå, og skal vi ta en konkret eksempel etterpå. A delt på B delt på C gange D. Dette her, to sånne streker, er et delt på tegn. Og det er ett fett om vi bruker et sånt tegn, eller bare en stor brøkstrek. Så det vi kan si er at denne karen her kan vi alternativt bare skrive som en stor brøk. Så la oss gjøre det. Da ser vi her. Og det som, da tar vi den ene delt på den andre. Og den ene A delt på B, og den andre C delt på D. Enig? Nå har vi ikke gjort noe enda. Vi har bare skrevet dobbeltprikken som en stor brøkstrek for det samme tingen. Right? Så vi har ikke gjort noe enda. Er dere enige i at hvis vi har for eksempel 7 delt på 32, er dere enige i at hvis vi ganger med 5 her, hva må vi da gange med oppe? 5. Slik at det gjør nede, det må vi gjøre oppe. Og vi har enormt lyst å gange den her med David. Og hvis vi ganger den med David, hva må vi gjøre her? Da må vi gange også med David her.
Hvorfor gjør jeg dette? Det stemmer. Men hva kan jeg gjøre nå? Hva ser vi at vi kan gjøre nå i kjelleren? Kansellere, ja. For nå er det ganging. Ok, ganging, da er alt lov. Da er det lov å kansellere. Og da går den mot den. Og da står jeg igjen med Arne, det holder på Bjørnar ganger David. Og så hva er kun som overlever i kjelleren da? Det ser. Nei, nå synes jeg her var så plagsom. En Bjørnar her, jeg vil bli kvittet med litt med den. Så hva foreslår dere at i gange både oppe og nede med? Hvis i gange med Bjørnar da, oppe og nede, det er lov. Det er lov å gange med tall oppe og nede. Hvorfor gange med Bjørnar da? Det er ganging, og da kansellerer ting. Har det vært pluss, så har det ikke, kan vi bare glemme hele greia. Men her er det ganging. Og hva er det som overlever i toppen? Arne ganger David. Start faktisk med å skrive brøkstreken først, for den er der alltid. Arne ganger David. Og hva overlever kjelleren da? Det er å si seg selv. Bjørnar ganger Klaus. To strek. Foran, to strek bak. Og det her er faktisk det vi har sagt flere ganger. Hvis vi ser på side 30 og slår opp der alle sammen. Husk reglene i forbindelse med utvidelse av brøkka. Det er lov å multiplisere eller dele eller gjøre hva som helst med samme tall. Opp og nede. Og det her, er dere enige at det her er jo samme som 7 delt på 5 gange 5 delt på 5? Er dere enige i det? At dette er samme ting igjen? Og hva er dette? Du er ikke enig i det der? Ok. Det er helt utrolig bra, ja. Det er bra. Men nå da, kjøper dere dette. Og da ser dere at 5 ganger 5, det er jo bare vår enerne. Og vi har lov å skyte inn enere der vi vil, og akkurat den type enere vi måtte ønske og har behov for. Så det vi har gjort her, det er å skutte inn bare enere. For vi kan også si at, som sagt, 1 er lik 19 delt på 19, 1 er lik 7 delt på 7, eller hvilket som helst David delt på David. Og det er det det betyr at hvis vi ganger med en David oppe, så må vi gjøre også en nere. Det er det samme som å si at det her, det her er vår ener det. Så vi har bare ganget med en lur ener. Og det er noen enere som er lurere å gange med enn andre. Du bruker egentlig enere rett og slett for å kansellere. Ja. Vi bruker å manipulere med enere for å få bort det vi har lyst til å få bort. Vi deler på hver sin side av brøkstreken, da er det ikke en enere. Ja, da kan vi si at vi deler på hver side. Så det skal jeg straks komme tilbake til. Derfor, se på side 30 i kompaniet. Der står det følgende nyttige huskeregler. Det er lov å multiplisere med samme tall opp og nede. Det er samme tingen som å si det at vi ganger med samme tall opp og nede, og det er akkurat det samme som å si vi ganger bare med ener. Det er akkurat samme utsagnet. Det er akkurat samme tingen. Hvis vi ganger med David oppe, så må vi gange med David nede. Så hele den blåe her er en ener. Så vi har lov å gange og dele med samme tall opp og nede. Med andre ord, 7 delt på 3, det er det samme som 7 delt på 3 gange
5 ganger 5. Enig? Hvor er eneren vår? Femmeren. Nå skal jeg komme med et spørsmål til dere. Om vi tar 7 delt på 3. Har jeg lov å plusse med samme tall oppe og nede? Så er det her riktig? 7 tredeler. Ja, nå vil jeg legge til en toer her, og legge til en to, eller 5 kan ta 5 da. Slik at jeg har det samme. Er det lov? Med andre ord, ta og understrek denne. Multiplisere. Det gjelder kun når det er ganging. Så vil jeg bare vise dere en lite eksempel. Og som sagt da, det er mange måter å skrive enere på. Eller sagt på en annen måte, det er mange måter å... Hva så? Hva ble det da? Det her er mange måter å skrive enere på. Vi kan gjøre akkurat sånn som vi vil. Bare det er samme tall oppe og nede, så er det alt ok. Og så lenge det er ganging, så er det meste ok. Når det er pluss, så er det faktisk mye verre, altså. Pluss og brøkka er mye verre. Så se på et eksempel her på side 31, hvis alle slår opp på side 31. Et par eksempel her. Side 31. Da tar vi et par eksempel. Eksempel. 2 ganger x fjerdedeler. Hvor skal den toeren her, opp eller ned? Den skal opp, ja. Så det blir 2 ganger x delt på 4. Kan jeg skrive den der på en enklere måte? Ja, det der er samme som 2x delt på 2 ganger 2. Hvorfor kan jeg kansellere dette her? Fordi at det er ganging. Det er denne som redder situasjonen. Og da kan den gå mot den, fordi at det er ganging. Det er rett. 2 tredjedel ganger 5 sjuedel. Hvor skal den toeren her, opp eller ned? Lager vi en stor brøkstrek, det kan være lurt faktisk, å starte med å lage en sånn brøkstrek, en sånn hovedbrøkstrek om du vil. Og det som er oppe, det forblir oppe, og det blir 2 ganger 5. Og hvor skal 3'eren og 7'eren være hen? Nede, ja, i kjelleren. 3 ganger 7. Og 2 ganger 5 er 10, og 3 ganger 7 er 21. To strek foran og to strek bak. Skal vi ta oss en velfortjent pause?